Nederland fortsatt 75% linjær, som han kom inn på. Men, og kanskje må det mer pisk enn gulrot til. Men som han hadde på den nest siste sliden her, våg å eksperimentere. Nå ønsker jeg velkommen til Torgeir Finnerud, forvaltningsdirektør i Eiendås eiendomsutvikling. Du har jo et prosjekt du skal fortelle om, som et eksperimenterende prosjekt. Så ja. Vi gleder oss. Vær så god. Takk. Jeg fikk tema å bygge en sirkulær bydel. Det ikke sånn det ser ut på Lierstrand i dag, men det muligheter at det kan bli sånn etter hvert. Og kommunens visjon når de lanserte prosjektet, det at det skulle være et sted der folk, fjord og fremtid kunne møtes. Og vi sier selvfølgelig at dette Norges mest spennende byutviklingsprosjekt, i all beskjedenhet, som vi alltid gjør. Jeg tenkte jeg skulle si litt om bestillingen som vi fikk når vi startet dette prosjektet. Jeg begynte i Eidos i 2014, så jeg holdt på med det i 10 år. Det var da, ja, 2014, ja, det var da altså 8 år etter at det ble lansert for første gang, ideen fra Bjørn Rune Gjelsten. Bestillingen at vi skulle skape en klimaneutral bydel. Og for meg så blir klimaneutral, sirkulær, det for så vidt to ord på noe av det samme. Vi skulle også, bestillingen var opprinnelig 20 000 innbyggere og 20 000 arbeidsplasser. Vi har justert den ned da. Så vi så heldige at det har kommet et nytt sykehus som jeg skal si litt om etterpå, og helsepark som vi har satt i gang. Og Lier har i dag 28 500 innbyggere og 14 000 arbeidsplasser cirka. Så det betyr at det en voldsom økning av innbyggertallet. Det som har vært viktig for Lier, de kaller seg Grønne Lier. Dette området, helt til venstre, så har vi der hvor sykehuset bygges, nye sykehuset for Vesterviken. Så har vi mye industri, lager og logistikk bortover i dag, og så har vi et stort utfyllingsprosjekt, som jeg skal si litt mer om etterpå. Som nok kommer opp som et grå flekk på NRK sin oversikt, vil jeg tro, så jeg skal si litt om det etterpå. Og det jo selvfølgelig, vi kan se voldsomt ut, men vi skal forklare hvorfor. Litt prinsippene. Vi har sagt vi skal ha en nærhetsby på knutepunktet. Bærekraftig byutvikling. Vi har innarbeidet bærekraftsmålene selvfølgelig. En nullvisjon for klimagassutslipp. Lavt energi- og transportbehov noe av det viktigste her. Vi har hatt mye fokus på gående og syklende i dette prosjektet. Og ikke minst i Lier, det kjempeviktig, vi skal ikke ta noe matjord. Ikke sant? Vi skal ta veksten uten å ta noe matjord. Vi har hatt fokus på grønt og blått. Vi skal knytte grønne Lier sammen med den blå fjorden. Selv om kanskje både Drammensfjorden og Oslofjorden ikke helt frisk om dagen. Jeg kan si litt om det også. Og strandlinja som har vært lukka, den skal åpne seg for alle. Og så vil vi ha boliger for alle livsfaser. Og vi skal spille på lag med fremtiden, natur og miljø. Litt grann også om sjøen. Alle skal ha tilgang. Og vi skal ha bedre livsforhold enn før industrialiseringen av Lierstranda har startet. Og det som et motto for oss, det som bra for naturen, bra for folk. Et hovedprinsipp da, som vi har tatt, det dette, bo, leve og jobbe. Klarer vi å redusere, altså få flere arbeidsplasser i nærheten av der folk bor, så får vi ned transportbehovet. Vi skal prøve å få en mest mulig balanse mellom nye innbyggere og arbeidsplasser. Og vi skal skape, dette blir selvfølgelig en by, med skole, barnehager, alt som trengs, handel, næringsliv, for at det skal fungere for den som skal bo her. Så det noen prinsipper som vi har holdt veldig fast på. Det Fjordparken, som har vært en forutsetning for at de skal få lov å starte på prosjektet. Vi har tatt frem dette med kanaler. Vi har vært i Nederland. Vært flere ganger i Nederland, faktisk. De har gjort veldig mye bra. Og vi ønsker å gi mer strandlinje til folk i det hele.
Dette det vi har kalt bykonseptet, som vi har tatt fram. Vi har prøvd å se hva slags strukturer det som har overlevd de fleste trender som har pågått i utbyggingssammenheng i over flere hundre år. Så vi har valgt å ta fram kvartalstrukturen, eller beholde kvartalstrukturen som allerede i Drammen, og dra den videre utover på Lierstranda. Dette et kjempeprosjekt. Hvis vi holder sykehus og helseparken utenom, så har vi ca. 940 000 kvadratmeter BRA, 740 000 til bolig, 140 000 til kvadratmeter næring, og ca. 60 000 til offentlig. Så skal jeg si litt, vi jo nå i en reguleringsprosess, og vi har levert fra oss forslaget til kommunen for 1,5 år siden. Og da pågår selvfølgelig denne prosessen mot de offentlige, hva skal jeg si, instansene. Vi hadde krav til 24 konsekvensutredninger i dette prosjektet. Jeg har ikke listet opp alle her. Og i snitt så koster en sånn konsekvensutredning for oss, det koster ca. 1 000 000 kroner. Og så det da veldig kjedelig, synes vi, når dette kommer og skal behandles av offentlige instanser, at vi noen ganger så virker som de ikke har lest disse konsekvensutredningene som gjelder for det enkelte fagfelt. Og for eksempel Statens vegvesen, det noe de redde for, så det trafikk. De kjemperedde for trafikk. Det som rart at de enda mer redde for trafikk i et sånt prosjekt som vi representerer, enn en mer desentralisert bebyggelse, som vil generere masse biltrafikk. Så det skjønner vi ikke helt hvorfor det. Vi har også tatt tilbake veldig mye, altså vi skal ikke bygge ned matjord, vi skal skape natur tilbake igjen til samfunnet. Alt dette her virker litt vanskelig å få igjennom, så vi som sagt i en prosess, og det tar tid. Alt for lang tid, spør du meg. Så det jo noe som, altså, og disse konsekvensutredningene har bare tatt et lite utdrag, for eksempel på klima og energi, vi må produsere den energien vi skal bruke selv. Avfall har man vært innom tidligere her, og vann, avløp og overvann. Det jo litt sånn, altså i et land som Norge, hvor vi har veldig god tilgang på vann, stort sett hele tiden, så har vi ikke kommet så veldig langt når det gjelder løsninger på vann og avløp, egentlig, hvis vi sammenligner med andre. Det har vi også fått merke, at hvis vi prøver å være for innovative i forhold til norske standarder, så ikke det like godt mottatt. Så jeg bare lyst til å si litt, altså jeg var litt usikker om jeg skulle ta med den her, for det litt, ta med den over Lierskauen kanskje en liten utfordring, men jeg bare lyst til å si litt kort om nye sykehuset, som kommer på, det er godt i gang med byggingen. Det som for så vidt poenget som gjelder alt mulig som etableres, det jo denne lokaliseringsdebatten. Og det var jo her, det var mange som kunne tenke seg at dette skulle være på et annet sted. Og fortsatt det mange lokalt også som mener at dette feil sted å bygge et sykehus, og så spør jeg hvorfor. Nei, det hadde vært enklere hvis de kunne tatt bilen og kjørt og fått en svær parkeringsplass og så videre. Men når vi skal anlegge regionens største arbeidsplass, så synes jeg det ganske fornuftig at det legges ved siden av en togstasjon, hvor det også god mulighet for offentlig kommunikasjon. Og så det ikke topp i dag, sånn som det. Men hvis vi ikke hadde lagt det der, så hadde det i hvert fall vært grunnlag for økt bilbruk. Så hadde vi et samarbeid med NCC, og det kom ut en artikkel 15. februar, som sier at vi bygger nytt land på naturens premisser. Det det prosjekt som jeg snakket om i Gildesbukta, som jeg tenkte skulle si litt om til slutt. Sånn ser det ut i dag, da skjønner jeg hva jeg mener når jeg sier at dette grått. Dette var et område som var ganske forurenset, skal jeg vise litt rundt det også. Og det klart at sånn som det ser ut nå, så kan det se litt voldsomt ut, men jeg skal forklare litt hva det. Størrelsen på det forresten også ganske stort. Her har vi tatt bare et utdrag fra Aker Brygge og puttet inn på dette arealet. Jeg har bare lyst til å si litt kort hva som var historien vår som vi hadde med inn. Dette den historiske Lierstranda. Hvis vi ser på de grønne linjene, eller grønne kantene, så det 100 år tilbake i tid. Dette et område som utfylt over veldig lang tid, hvor man har tatt viktige grunntansområder, som var oppvekstvilkår for fisk og alt mulig, som gjør at dette har natur, altså, som var et elvedelta, eller et elvedelta, vi har Drammenselva, Lierelva, som har vært nedbygd. Vi hadde noen tidligere bedrifter, nasjonal industri, NSB produserte sviller, Shell hadde tankanlegg, det har vært et deponi her, og så hadde vi Nordest. Og om den Nordest-tomta, så var det tok fra en gammel nyhetsartikkel, Norges verst forurensede, det var dobbelt så ille. Det bare noen bilder fra hvordan det så ut i sin tid.
Her har vi også da gjort mye miljøopprydding I sjø. Her ser dere litt av det som vi tok opp fra sjøbunnen. Vi måtte ta fjerne inntil 6 meter av denne sjøbunnen. Fordi at forurensningen var så stor. Det har vært tidligere båthavn her. De trengte aldri å understille, altså å bondstoffe båtene, for de fikk olje på seg. Så mye dritt var det her. Vi har hatt et godt samarbeid med NOAH. De hadde et problem. De hadde veldig mye stein. Vi trengte mye stein. Det kom på lekter. Vi fikk 3,5 millioner tonn. Dette kjørt inn til oss. Vi har også fått fra jernbanetunnelen på Vestfoldbanen, Storbylegevakt av Oslo, Fornebu base. Tunnelen hadde for dårlig stein, så den ville vi ikke ha. Og ny vannforsyning I Oslo. Alle disse prosjektene har levert stein til oss, som gjør at vi har kommet dit vi I dag. Og vi har da lånt stein som ligger nå som forbelastning, som dere så på det første bildet. Bare kort. Dere bør ikke se på tallene, men her gjorde vi målet fortløpende kvaliteten på vannet, høsten 2018. Dette her skal helst være grønt og blått. Så dere hvordan det var 2018. Og som dere så på det første bildet jeg viste av Gullesbukta, vi ikke ferdige, vi skal bygge mer grunnvannsområder og alt mulig. Men etter 4 år da, med forholdsvis tunge arbeider, så ser vi at kvaliteten utenfor der har blitt vesentlig forbedret allerede, selv om vi ikke har ferdigstilt. Og så får vi bygge ut etapper, kanskje det kan bli noe sånt, eller noe som dette her. Det vet vi ikke enda, men takk for oppmerksomheten.